For I uke valgte Josef å sende Odd Einar videre I konkurransen, og nå han klar for å velge sitt andre duellpar. Okay. Da neste mann ut. Silje. Silje overbeviste alle mentorene på Blind Audition med sin helt egne tolkning av Lady Gaga. Silje, du skal nå I duellen mot... Anna-Lisa. Anna-Lisa charmerte Josef I senk med sin stemme og opptreden. Josef, du snudde først. Silje, wow. Hun kjempeflink. Anna-Lisa var veldig der oppe, og Silje var veldig der nede. Så jeg ville liksom gi dem en plattform der hvor de kunne møtes på en måte. Låta dere skal synge faktisk Kylie, Minogue med Can't Get You Out of My Head. Låtvalget, det litt spesielt for min del. Jeg litt utenfor min comfort zone. Men jeg skjønner at han utfordrer meg. Da det klart for første øving, og Josef har med seg Tom Hell, en av Norges mest anerkjente låtskrivere og artister som medhjelper. Hei. Da jeg så at det var Tom Hell som gikk ned trappen, ble helt sånn, oi, hjelp, må jeg synge foran han? Det en ganske straightforward låt. Jeg vil også ha en litt sånn straightforward opptreden fra dere begge to. De tipsene og rådene vi fikk gikk mye på å holde oss litt til melodien, holde oss litt nede. For både jeg og Anna-Lisa ganske vant til å kunne kjøre litt på det, gjøre vår egen melodi og synge ganske mye høye toner. Gjør det litt streitere til å begynne med, så kan dere la våta vokse, som dere vokser sammen også. Det var kjempefint. Bare litt tilbake først. Og det også, jeg vil også si at teitere opp litt. Jeg har tenkt på rytmikken på verset, at det ba-ba-ba-ba. Det har vært en jobb. Og faktisk få dem til å forstå at jo mindre dere gjør ut av dere, men jo bedre dere klarer å bare fremføre låta, jo bedre det for helheten, og det helheten som tels. Før duellen får jentene noen gode råd I enerom av Josef og Tom. Det så veldig mange forskjellige typer å kunne uttrykke seg på. Og så ble jeg veldig positivt overrasket I dag, fordi at jeg hørte også at det fantes veldig mye skjørhet I stemmen din. Josef vet hva jeg går for, så det at jeg holder tilbake nå egentlig bare for å bevise at jeg kan også ta det rolig. Det viktigste for din del at du bare beholder roen. Det liksom å finne den balansen da, som hårfin mellom det han sa nå, og at ikke du safer også. Ja, ikke sant? Så du må ha det lille giret ekstra. Jeg tror mine styrker I forhold til Anna-Lisa det at jeg kanskje litt mer vant til å skulle holde tilbake sånn som de vil at vi skal. Silje og Anna-Lisa får teste bokseringen og kjent litt på nervene før det virkelig gjelder. Ja! Akkurat det vi ville, det var det vi fikk til. Stram inn galskapen, kom deg litt opp. Vakkert. Og så ses vi etterpå. Da kvelden kommet, og jentene klare for kamp. Jeg digger Silje. Men dette en konkurranse, og jeg her fordi jeg har lyst til å komme langt. Jeg vil videre. Anna-Lisa, du kjempesøt, men jeg må gjøre det jeg kan. I duell nå fra Josef sitt lag. I høyre hjørne, jenta som har drevet med sang og musikk siden hun var bitteliten og alltid drømt om å bli soloartist. Her Anna-Lisa! Utfordres av ingeniørstudenten med det flørtende blikket og den deilige stemmen. Her Silje! I think of
Vel fortjent applaus til jentene. Josef smiler. Jeg ser at du har det litt vanskelig nå, så du skal få vente litt. Hanna, hva synes du om denne opptredenen? Jeg bare så glad for at jeg, ikke jeg skulle velge mellom dere to. For det, jeg synes dere var helt fabelaktige begge to. Og sammen var dere helt eksplosive, altså. Dere var jo dritgode. Det eneste jeg må gå på, det er at det var en plass i sangen der Anna-Lisa gikk ned på en tone som jeg fikk så vanvittige frysninger av, så det er det eneste. Ja, det blir trøbbel dette, Josef. Sondre, hva med deg? Jeg ble litt forvirret, rett og slett, for at det jeg likte ved Silje, det så jeg ikke her. Og da følte jeg kanskje at Anna-Lisa var mer hjemme i låten, hadde mer overskudd. Magne? Jeg tror jeg hadde sendt Anna-Lisa videre. Ja, Josef. Det er du som bestemmer, Silje eller Anna-Lisa. Jeg har hatt det dritgøy gjennom alle dager i denne konkurransen helt til nå. Jeg må ta time out igjen, jeg. Tom er her for en grunn. Begge to synes jeg er så like. Det som jeg terper på med den tona som var skummel, den bommer på en måte begge på. Du var veldig der oppe, Anna-Lisa, og du har tatt det veldig til deg, de tingene som har blitt sagt. Og gjort det så imponerende at jeg vet ikke hva jeg skal si. Og Silje satt jo foran et piano med et sånn særpreg som gjorde også at jeg ville se deg utenfor din komfortzone. Jeg har jo bare magefølelsen din. Silje. Dermed har Silje muligheten til å komme seg til livesendingene, og da er det du som avgjør hvem som vinner.